Står på toalettet på kaffebrenneriet på Majorstua på Valkyries plass. Og her er det ikke plass. Dette her var ikke spesielt pent toalett. Her er liksom denne klotten og har falt av. Her er liksom spindelvev i hjørnet. Det er... Jeg vet hvordan det er i kjellere på bygårder. Altså. Her er det rotter som kommer inn lett. Så... Kaffebrenneriet. Og da er det kjærpe dere, altså. Dette her er ikke akkurat den standarden som dere holder ellers i butikkene deres.